Kong, Andling, He, Kong, Andling. Hvem hans far du? Han var I bakke hu. Han har sin egen måte. Hei, Vanilla, du første. He, Kong, Andling, He, Kong, Andling. Dette rommet hun smart. Se på denne kunsten her. Men jeg høyteknologisk. Veldig kult og fantastisk. He, Kong, Andling, He, Kong, Andling. Her bakke båtere, det flere bakke helikoptere. Vi flere? Vi skal ned. Forsiktig, det et tre. Takk. Kong, Andling. Dere fantastiske, dere to. Andling.